Hei og velkommen til denne ukas episode fra Mercerships-kontoret. Jeg heter Martin Aarflot. Og jeg heter Jorunn Lossius. Og denne uka så skal dere få bli kjent med en ny pasient, en skjønn gutt som heter Jocelyn. Dere skal få være med oss til ferieøya Tenerife og finne ut hvorfor begge skipene våre ligger i det ferieparadiset. Og dere skal få et lite møte med Bowie, som noen av dere ble kjent med forrige uke, som befinner seg på Tenerife akkurat nå. Men aller først, velkommen til Mercer-magasinet. I dag så skal dere få høre historien til Jocelyn, en nydelig 12 år gammel gutt fra Madagaskar. Og Jocelyn, han har en svulst som vokser på haka, en veldig stor svulst. Og dere skal få se noen ganske hjerteskjærende bilder av en gutt som har vent seg til å bare trekke opp genseren rett og slett for å gjemme den her utveksten som han skammer seg over. Og pappaen til Jocelyn, Jean-Paul, han er veldig fortvila. Han har 14 barn, og han vet ikke hvordan han skal sikre gutten sin hjelp og ikke miste riktig hjelp. Det er ikke bare å finne et sykehus, for selv om du finner et sykehus, så er du ikke sikker på at de har den der spesialiserte kirurgien som Jocelyn trengte. Så Jean-Paul, han var fortvilet. Han ba rett og slett til Gud om et mirakel. Og så skjer det fantastiske at en dag så kommer det en mann til landsbyen der de bor, og han forteller det at han har hatt akkurat samme type lidelse som Jocelyn. Han har hatt en svulst han også, men han har fått hjelp på et sykehusskip bemannet av mange utlendinger som er leger og sykepleiere. Og han kan til og med vise før- og etterbilder av seg selv og operasjonen. Og da øyner Jean-Paul håp, for da han skjønner at på dette sykehusskipet så kan gutten min få akkurat den hjelpen han trenger. The first thing I noticed about him was his grin. He had this huge smile across his face. And then the second thing I noticed was his tumor. Very large tumor under his chin. And he had his shirt sort of pulled up, trying to cover it. That wasn't the first thing I noticed about him, it was his smile. Although he was still kind of uncertain about people seeing his tumor and how they would receive it, the fact that he was still willing to interact with us and wasn't hiding in a corner covering his tumor, he was still covering it, but he was still wanting to interact, to have fun and to laugh and just be a kid, which I thought was incredible. His dad was at his bedside and they were just so excited to have the surgery done. His father just cared so much about him and wanted him to have a better life and didn't think it possible because of this tumor. And then to see him come back from surgery and see him do so well, his father was just so happy. Ja, dette er en rørende historie, og jeg tenker på en måte ringvirkningene av at en sånn ung gutt får livet sitt tilbake. At han i stedet for å ende som tigger eller leve i skjul og gjemme seg på nettene, så kan han måtte gå på skole, få seg en jobb og være et produktiv bidrag inn i samfunnet i landet der han bor. Det er helt fantastisk. Det er helt fantastisk, og ikke minst det at som du sa innledningsvis, at nå har vi to skip, Martin. Ja. Nå i fremtiden så skal vi få lov til å hjelpe over dobbelt så mange mennesker. Men du sa jo det at akkurat nå så ligger begge skipene våre på Tenerife. Og ja, da er det mange som undrer seg, hvordan kan det ha seg at de ligger der? Du, det er et historisk tidspunkt for oss. Vi har akkurat fått levert Global Mercy. Og nå ligger begge skipene til kai rett ved siden av hverandre, og vi overfører utstyr fra Africa Mercy til Global Mercy, og vi overfører mannskap fra Africa Mercy til Global Mercy. Og grunnen til at det ligger på Tenerife, det er at Tenerife er jo et spansk øy, og de spanske havnemyndighetene på Tenerife, de gir oss rett og slett gratis verftsplass, og har gjort det i 30 år.
Så vi sparer ufattelig mye penger på å seile dit. Og så det bare en kort vei over fra Afrikas vestkyst ut til Tenerife, så det en kort seilas også som gjør at vi sparer drivstoff når vi skal seile til verft. Og de skipene, hvor skal de ulike skipene nå? Jo, nå skal straks Global Mercy seile tilbake til Dakar i Senegal, og der skal det ligge fram til i sommer. Og Africa Mercy, når alt av utstyr og biler og folk flyttet over på Global Mercy, så skal det seile sør til Sør-Afrika, der det skal på verft og gjennomgå en svær opprustning. Vi skal ta ut hele byssa og sette inn ny, og det skal gjøre store oppgraderinger på en del sånne tekniske ting med kabler og ventilasjon og mye sånt. Så, og når det gjort, det kommer til å ta mange måneder, men når det gjort, så skal Africa Mercy nettopp til Madagaskar, der historien om Jocelyn filmet. Ja. Og vi jo så heldige at vi har med oss Bowie, som dere hilste på sist. Han på Tenerife nå, så nå skal vi få en liten hilsen ifra han. Står her på Tenerife. Bak meg så ser du Africa Mercy, som vi snart har brukt i 20 år som sykehusskip. Det jo den gamle jernbaneferga Dronning Ingrid fra Danmark, som vi har bygd om til sykehus. Vi ligger nå her på Tenerife for at folk som jobber ombord skal flytte fra dette skipet over på det nye skipet, Global Mercy. Her ser du det nye skipet vårt, Global Mercy. De gjør seg nå klar til å seile til Senegal. 3. februar seiler de til Senegal, der de skal være i 5 måneder. Africa Mercy, som ligger bak oss, skal nå på en lengre periode der de skal på skipsverft. Så de seiler til Durban i Sør-Afrika for en litt lengre periode. De blir nok der fram til november. De seiler herfra helt i begynnelsen av februar. 6. februar planen. Etter Durban og skipsverft så skal de videre til Madagaskar. Ja, da står vi i den store møtesalen på Global Mercy. International Launch, som de kaller det. Her har vi plass til alt av mannskap. Det er plass til 660 stykker. Og her har vi møter, her har vi gudstjenester, vi har lovsangskvelder. Vi har også et lite kapell lenger ned på skipet, som det er plass til 50 stykker, hvis den skal samle en mindre gruppe. Her ser du noen av flagger til de som ombord på skipet. Vi har stort sett flagg fra alle nasjonene som ombord. Nå vi på sykehuset. Vi jo fortsatt på Tenerife, så alt ikke satt opp enda, sånn som det skal. Men etter hvert så kommer det jo pasienter her. Og som du ser med de sengene som vi har her, så er det jo veldig spesielt at det i seng under senga. Når pasienten kommer hit, så har de ofte med, eller de har alltid med pårørende. Så pasienten ligger i senga oppe. Og så ligger pårørende under. Omfanget av det vi gjør når en pasient har fått hjelp og kommer tilbake til landsbyen sin, og resten av landsbyen ser at det finnes håp i verden. Det en ting som jeg synes utrolig godt å kunne si at jeg har vært med på. At jeg har vært med ute og vært med og sett folk få håp tilbake. Tenk hvilke muligheter vi kan ha med to skip. Jorunn sa at vi dobler kapasiteten vår, men fakta at vi mer enn dobler kapasiteten. Det nye skipet vårt, Global Mercy, det halvannen gang så stort som det gamle skipet vårt, Africa Mercy. I tillegg til at det stort, så har det også dedikerte utdanningsfasiliteter. Det har et svært auditorium hvor det går an av forelesninger. Det har en egen spesiell lab der man kan drive og øve seg på å sy og skjære og forskjellige sånne kirurgiske teknikker og sterilisering. Så det på en måte et kombinasjon av et fullblods sykehus og et undervisningslokale på mange måter. Mm.
Og jeg tenker at det handler jo om nettopp det vi ønsker med vårt arbeide, da, og ikke bare avhjelpe den tida vi er der, men at vi ønsker å se bærekraft i det afrikanske helsevesenet. At vi ønsker å legge igjen kompetanse i de landene vi er i. Og vi har jo vært så heldige å få besøke det nye sykehusskipet vårt, Global Mercy. Og det som slo meg da, når vi var på omvisning, er at det her skipet, det er jo det beste vi kan gi. Det er ikke sånn at vi har samlet sammen litt avdanket utstyr fra et og annet sykehus rundt om i landet vårt og rundt om i verden. Nei da, vi gir dem det aller, aller beste. Fordi vi ønsker at de skal få tak på denne spesialiserte kirurgien som de virkelig trenger. Og det gjør meg også veldig stolt at vi setter de så høyt og ønsker å gi dem det aller beste. Ja, og når vi nå kommer til Senegal, og legger til i Dakar, så skal vi ikke bare betjene Senegal, men Senegal har litt sånn snedig geografi, for midt inne i Senegal så ligger det en liten sånn tarm av et land som heter Gambia, som også skal få hjelp av oss i sommer, og denne første halvdelen av 2023. Så vi kommer til å hente pasienter både fra Senegal og fra Gambia. Og for ikke snakke om alle de der dedikerte og dyktige menneskene som skal være frivillige ombord på skipene og virkelig å være med og tjene. Og det er så utrolig fascinerende, Martin, å tenke på hva slags sterk tjeneste som kan vokse seg fram utifra at ett menneske eller et par da, får et kall. Og så berører det 10, 20, 30, 40 år senere, så har det bare berørt over 3 millioner menneskeliv. Det slutter aldri å fascinere meg, hva som er mulig hvis bare ett menneske er tro mot kallet Gud gir. Og vi har sett det med Mercy Ships. Mercy Ships er, jeg er helt overbevist om at Mercy Ships er villet av Gud. Det har lagt seg så ufattelig til rette. Og det at vi nå har to skip med tanke på hvor det startet, med to blakke mennesker som kjørte rundt i Europa og lette etter et skip de skulle kjøpe uten å egentlig ha pengene til det. Det er bare helt utrolig. Men det minner oss også om det at Gud ofte velger mennesker som på en måte verden kanskje ikke skulle tro var de rette for Don Stevens. Han er jo fra inne i cowboyland, midt inne på prærien i USA. Og han hadde jo egentlig ingen maritim erfaring. Han hadde jo ikke peiling på skip egentlig, men hadde fått denne visjonen om at han skulle skaffe et skip for å nettopp seile til mennesker som trengte det. Og det minner jo også om på en måte de andre mennesker som vi kan lese om i Bibelen som Gud velger. Altså han velger seg Maria, en tenåringsjente, når han skal komme til oss som menneske selv. Han ser på disiplene han velger. Jeg synes det er veldig sånn, oppløftende å tenke på hva slags menneske Gud velger seg, fordi det gjør at jeg skjønner at han kan bruke også meg, på tross av at jeg på en måte alle mine feil og mangler. Da. Men det er en utrolig flott ting, fordi hvis vi på en måte våger å liksom trå litt i side og la Gud handle, og på en måte bare henge på reisen der, så kan det utroligste skje. Altså. Helt siden
starten, da vi kjøpte Anastasis i 1978, så har det vært nordmenn med oss som frivillige. Og vi trenger nå, i årene som kommer, mer enn 3000 frivillige hvert år. Så har du lyst til å reise ut med oss, enten du har bakgrunn som regnskapsfører, kokk, renholder, om du har jobbet på hotell eller i kafé, eller om du er helsepersonell av noe slag, gjerne om du har maritim bakgrunn, så vil vi gjerne utfordre deg til å være med på et eventyr, og være med på å hjelpe disse pasientene, og være med å bemanne dette flotte instrumentet som vi nå skal seile til Afrika. Hei, jeg heter Tone Lauås. Her min arbeidsplass på Mercy Ships i Dakar, Senegal. Min sjette tur på skipet. Jeg jobber på operasjonsstuen her inne. Og vi har 6 operasjonsstuer. Jeg har vært her i 2 uker nå. Veldig kjekt. Ja, det er det jeg har å si. Velkommen ombord hvis du har lyst til å jobbe med oss. Takk for meg. Kanskje du eller noen du kjenner har lyst til å reise ut som frivillig, sånn som Tone? I så fall så kan du finne mer info på våre hjemmesider. Men om du ikke har mulighet til det, så kanskje du har lyst å være med og be for arbeidet vårt. Vi er fullstendig avhengig av å ha Gud med i alt det store og fine som skjer. Så hvis du har lyst til å være med og løfte Mercy Ships arbeidet fram i bønn, så setter vi utrolig stor pris på det. Takk for følget for denne gangen, og vi håper vi ses igjen neste uke.